folkens, og velkommen til min første serie som faktisk starter på FIFA 19. Ja da, den her er massiv, og det er mest sannsynligvis en av de få seriene jeg kommer til å kjøre på FIFA 19, fordi den her vier jeg gjennom hele sesongen. Altså jeg mener fra start til slutt fra FIFA. Noe som er ish september til og med rundt mai måned, der da det begynner å dabbe av litt. Og innen det tidsaspektet så skal vi klare å treffe Elite på FUT Champions. Jeg har aldri gjort det før. En, fordi at matchen har vært såpass sånn bare grusom å spille gameplay-messig, samtidig som det hadde vært 40 matcher. Og nå er det jekka ned til 30, og det virker som at EA har lagt litt mer tid inn i gameplay da. Jeg nyter å spille mer, og jeg har forhåpninger om å kunne spille Weekend League fullt ut, plenty helger. Sist år så gjorde jeg det kun en måned, og da fikk jeg ta stegen, så da ble liksom all motivasjonen borte med en gang. I år går jeg rett og slett ikke inn for å være middelmådig og midt på tre, sånn som alle andre, bare at jeg skiller litt ekstra. Nei, i år skal vi gå all out, og jeg vil faktisk heve meg, jeg vil se hvor god jeg kan bli på spillet, og om det er litt bein i nesa min da når det kommer til FIFA. I denne serien, som jeg ikke vet hva jeg skal navne igjen da, hjelp meg ned i kommentarfeltet. Så skal vi rett og slett se an min FUT Champions progresjon, om det blir bedre, om det blir verre, om det er en liten berg-og-dal-bane. Vi skal rett og slett bare lære oss å spille FIFA 19 sammen, og det føler jeg at jeg trenger, og jeg føler at mange av dere trenger det, for det er veldig mange av dere som spør liksom, kan du lage et tutorial på det, kan du forklare meg om det? Og dere har veldig mye spørsmål da, og jeg har aldri hatt en serie som har vært litt mer sånn learning, litt mer sånn hei, nå skal vi sette oss ned og faktisk analysere det vi gjør feil, det vi gjør bra, det vi kan forbedre oss på, og generelt sett hvem spillere som er verdt å plukke opp, typ sånne ting, og hvordan man hever seg i FUT Champions. Jeg skal strukturere serien slik at når dere kommer hit så vet dere hva dere får. Dere har ulike spalter og segmenter i rett og slett serien. Dere kan spole til de som er mest relevante og sette timestamps. Men utover det så skal jeg i dag snakke om mitt lag som jeg kjører inn mot helgens første Weekend League. Jeg viser dere litt highlights av fete scoringer som jeg har skåret så langt. Og ikke minst snakke om pros and cons med spillet. Og rett og slett hva jeg ser på som gode og dårligere spillere når det kommer til Ultimate Team. Hvis dere gira for denne serien her, så er det bare å bang, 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 smelle til den like-knappen, og rett og slett lene dere tilbake igjen, fordi nå skal pappa Dulle sette i gang en dyp analyse av FIFA 19, og hans tanker, meninger, og ikke minst, classy goals. Så her er vinnersnacks med en gang. Vi har et solid lag, vi sier at det er veldig mange gode spillere inne her, åpenbart som du ser med dine egne øyne også. Jeg har 600k liggans, men velger å ikke bruke de før jeg har spilt en Weekend League, rett og slett. Se litt hvordan teamet ligger an og hele pakka der. I mål så har vi David De Gea vært bunnsolid for meg, og ja, dere vet hvor god han er. Han har alltid vært god på FIFA, så smett inn han hvis dere har 150k til overs. Absolutt verdt pengene, er game changer. Bekkene har vi Valencia, og vi har Jordi Alba. To utfyllende bekker, den ene litt sterkere enn den andre, og den andre litt kjappere enn den andre. Dere vet åpenbart hvem jeg snakker om i de ulike formene der. Vi sier at begge to har verdt pengene. Jordi Alba, kanskje du finner noen billigere alternativer, men som du ser så er den avhengig av å være i ditt lag her. Grunnet kjemi, midtstoppepar er Umtiti og Bailly. Bailly rundt 20-30k, mens Umtiti er rundt 100. Det er mye penger for midtstopper, og den satt langt inne, men nok en gang som Jordi Alba, kjemigrunner. Og jeg må si at jeg er fornøyd med de to som midtstopper. Kan ikke se på meg at jeg har noe behov for å bytte ut med det første. Få gjort jobben bak der, er bunnsolide, og ja, rett og slett en solid stopper du jo. Så er midtbanen, noe som egentlig ikke er midtbanen min in-game. Det skal dere se senere. Men vi har i hvert fall Dembélé, vi har Fernandinho, og vi har Luis Suárez. De to som spiller midtbanen her er åpenbart Dembélé og Fernandinho. De ligger på midten. Jeg legger nemlig om til en 4-4-2-formasjon, som du skal se senere. Den er helt flott. Det er sentrale midtbanespillere, ikke dypliggende. Og de her to er så utfyllende. Jeg vil påstå si at Dembélé er i hvert fall topp 3 spillere som jeg har brukt på FIFA 19 så langt. Han er stor, han er sterk, han er drible, han kan faktisk drible også, han har fysiske skill moves. Det ene minuset er at han har litt lite stamina, noe som vil si at du burde gjerne ha en superstøv på benken, noe jeg igjen kommer tilbake til senere. Og Fernandinho er litt den defensive kjempen som bare er satt på holding tilbake igjen, og blir værens hjemme for situasjoner på kontringer og lignende hans. Deretter har vi angrepstrekka, det er Salah, og det er Aubameyang og sånn. Det er de tre, og hva skal man si? Aubameyang, en er ekstrem. Han er helt ekstrem. Som dere ser på statset her nå,
54 mål og 27 målgivende på 51 kamper. Det bunnsolid altså. Han har dobbelt fire når det kommer til svakfot og finter. Litt dårlig I work rates, men han rett og slett et hurtigtog. Og han 1,87, noe som vil si at han har høyden på sin side og headmessig og ja, egentlig alt det. Når det kommer til sånn, så han en dødelig spiller. Altså, han 1,83, bra høyde på en kantspiller. Vi har 19 mål og 7 målgivende på 31 kamper. Vil si at det godkjent. Han ofte tredd sist på ballen og lignende hans, og dere vet selv hvor god han her. 4-5 I skill moves og weak foot. Og så har vi mitt nye innkjøp I Salah. Fordi tidligere har jeg rett og slett kjørt på å spille sånn. Greia med den setupen her at Lucas Moura innfrir ikke. Sorry. Jeg ga han så mange sjanser. 34 matcher, 4 mål og 14 målgivende. Misforstå meg rett. 14 målgivende ok. Men han har så vidt en 0,5 I målpoeng som en kantspiller. Og jeg føler meg ikke sikker på han. Hvis han kommer igjen 1-mot-1 sjanse mot keeper, så jeg ikke sikker på han. Det jeg med sånn, det jeg med Aubameyang, og det jeg med Suarez. Noe som dere skal se på senere. Men 34 kamper, og han har gjort det så dårlig for det mål. Da gir det meg ikke et valg, eller plassere på benken, bruker som supersub, kan eventuelt komme inn og gjøre en impact på den måten. Men heller så kjører jeg på med Salah, som jeg vet har sinnssyke finesseskudd. Og finesseskudd OP på det spillet her. Og jeg vet at han også har traits, som gjør det enklere for at han skal skyte med finesser. Og han venstre fot da. Så det vil si at han kan kutte innover og skyte med venstre. I tillegg til det så har han fått en upgrade fra 2 til 3 stjerners weak foot. Noe som gjorde meg helt frastøtende til det kortet her I fjor. Null sjanse på at jeg kommer til å bruke den. Men nå han 92 tempo, 84 skudd og 89 dribling. Samt 72 fysikk, noe som ikke gærent. Og han skal rett og slett være kantspilleren min I den weekend-ligen her. Sammen med sånn. Neste rett og slett Suarez, og Suarez har 27 kamper, 20 skårede mål og 6 målgivende. Han her terrieren på laget mitt, for det flytter han åpenbart opp som spiss sammen med Aubameyang I 4-4-2. Og ja, han en maskin. Jeg har også packet han, noe som dere skal se I en video I fremtiden. Veldig sykt det også. Men uansett, jeg måtte bruke den ettersom at jeg fikk den I pakke. Jeg synes det hadde blitt for dumt å ikke bruke den. Han har rimelig bra strength også. Som dere ser, hvis jeg huker bare litt ned, så ser dere at han har 83 styrke, forhåpentligvis. Og han liksom arbeidsgjerne. Han skårer på det han får av sjanser, og han ikke noe tempo-kar. Men som dere vet, så ikke tempo like viktig som på FIFA 18. Men fremdeles litt essensielt. Akselerasjonen der, så jeg kan bare smette av gårde. Og så har jeg åpenbart puttet på et jegerkort på han, slik at han får pluss 10. Noe som ikke merkes så mye, men ja, du merker at han skruer opp tempo litt I hvert fall. Så det her da laget mitt. Synes det helt nydelig, og jeg kan egentlig vise dere hvordan laget ser ut som når jeg legger om til 4-4-2. Så det her de utvalgte. Og dere lurer kanskje på hvorfor jeg kjører 4-4-2. Jo, det på grunn av vingene. Du har Salah, og du har Son. En ting som jeg ikke vet helt om kommer frem I klippen etterpå, men en ting som dere burde vite at lange baller OP I år. Jeg pleier ofte å vri om fra for eksempel Dembélé til Salah, selv om at Salah ny I laget, og før var det Lucas, men det skjønner hva jeg mener, eller Fernandinho til Son. En ting som veldig greit at Dembélé venstrebeint, så det riktig fot å slå motsatt på. Samme Fernandinho, han høyrebeint, riktig fot å slå motsatt på. Så hvis dere holder inn L1 og trekant, så sender dere løpeballer, throughballs, og på motsatt side. Dere kan også bruke firkant, litt avhengig om dere vil sende på løp eller I beina. Men det en så spillåpner, hvis dere prøver å slå mer lange baller på tvers liksom, det åpner opp spillet så enormt har jeg merket. Jeg har prøvd smale formasjoner, som 4-1-2-1-2-2 varianten, jeg har prøvd noen med kanter og 4-3-3 I 2 varianten med en holding midtbanespiller, og 4 varianten med en offensiv spiller. Jeg synes den ble overkjørt litt på midten, kantene var ikke helt I stedeværende defensivt, mens her ligger de litt lenger tilbake igjen, og de har mye rom å jobbe opp og ned på. En ting som vært å nevne at du trenger pace der. Ikke spill med typ Robben og Ribéry, selv om at de gode spillere. De har bare for lite tempo til å faktisk spurte ifra og faktisk ja, kjøre oppover da. Ikke minst komme tilbake nå. Backtracking også veldig viktig. På topp så har vi Aubameyang og Suarez. Har samme roller. De satt på bli fremme, bli sentralt og kom bakover, eller kom bak forsvaret liksom. Så ja, det en nydelig duo som veldig utfyllende.
Det workhorsen, det pitbullen, det arbeidsgjerne Suarez som putter på alt han får. Og så har vi Aubameyang, lille lekene som skårer ofte på headere. Han den som kommer fremst på corneret. Og dere vet jo at corneret oppe og man må utnytte det. Så ja, det et gjennomført lag. Og jeg vil si at det har vært hver eneste krone. Veldig vanskelig for meg å se... hva skal man si, fremtidige oppgraderinger innenfor nærmeste fremtid. Egentlig veldig, veldig umulig. Jeg har lukta litt på alternativ for å erstatte Fernandinho, men det tror jeg måtte blitt med et icon i så fall. Og jeg ikke så suger på å bruke pengene mine på et icon så tidlig. Det litt sånn risikabel investering. Men ja, det i hvert fall grunnleggende laget mitt, hva jeg gjør in-game, og hvordan jeg spiller, og hvorfor jeg gjør det. Smale formasjoner for min del ikke the way to go. Jeg føler at det litt mer FIFA 16-esque igjen, og at man bruker mer kanter. Her har dere mine custom tactics, og det her det mange av dere som lurer på. Det veldig kjedelig for dere som ikke bryr dere så mye om FIFA, men om dere bryr dere om FIFA, så det veldig kjedelig om dere ikke forstår det. Fordi det her essensielt. Jeg har prøvd ut forsvar og offensive stiler om hverandre, prøvd alt og funnet ut at balansert det beste. Altså, hvis du har en certain type spillestil, så kommer den til å bli enten matcha eller utkonkurrert av en annen. Så kjør balansert, la laget tilpasset til motstanderen, og så kan du heller jobbe ut fra det. Jeg føler at det det beste. Har tidligere prøvd på defensiv stil, falt tilbake igjen, og også konstant press. Men konstant press, 1. Spillerne blir utslitt av det, og 2. Det rett og slett for mye rom som blir etterlatt når du bruker den. Så jeg kjører balansert, har bredde på 5 tacks, og dybde på 5 tacks der også. Jeg vet ikke hvorfor jeg sier tacks, men det bare faller seg naturlig, altså 5 ruter. Det samme har jeg på bredde og spiller i boksen på offensiv, og så har jeg 3 på hjørnespark og 3 på frispark. Det vil si at jeg har noen tilbake og noen opp i feltet. De fyller hverandre bra ut, og som dere vet på FIFA 19 så det egentlig ikke så mange andre enn fremste mann på stolpen som du trenger, fordi han putter ganske ofte. Det tror jeg mange andre har erfart, og det kommer mest sannsynlig til å bli patcha, men bruk det mens dere kan, det skal jeg. Så kort fortalt, det her jo min vanlige stil, og det den jeg spiller på balansert. Men greia at jeg bruker ikke balansert in-game. Fordi hvis du trykker L2 på kontrolleren, du gjør rett og slett sånn, da får du opp alternativene her. På ultra defensiv så formasjonen min 5-4-1, defensiv 4-4-2, offensiv 4-4-2 og ultrafensiv 4-2-4. Vi kan først gå inn i offensiv. Her rett og slett akkurat de samme taktiksa, akkurat det samme, bare at jeg bytta formasjon. Og det til 4-4-2, for det den formasjonen jeg brukte, akkurat det samme lag som jeg viste i stad. Men da slipper jeg å gå inn i menyen for å bytte om. Fordi en ting dere kanskje har merket, at hvis du bytter da, hvis du vil gå offensivt i en match, og du bytter in-game-formasjon med en gang, så går formasjonen din tilbake til den du hadde før du bytta in-game. Og hvis du har for eksempel gått fra en 4-3-2-1 til 4-4-2, sånn som jeg gjør da, og går offensivt, så går det tilbake til 4-3-2-1. Og det litt ugunstig, så det viktig å konfigurere det her, så det ikke blir lurt av det da, på den måten. Og her har jeg rett og slett balansert, så offensiv for meg ikke offensiv. Det en balansert spillestil. Og det synes jeg greit, fordi jeg bruker egentlig ikke offensiv så alt for mye. Jeg kjører på med min stil, og så går jeg ultraoffensiv hvis jeg merker at jeg ikke trenger det. Videre så kan vi rett og slett se på instrukser. Og her har dere hold deg sentralt, kom deg bak, aggressiv brudd og ligge igjen i angrep på Aubameyang og Suarez. Suarez har også defensiv støtte i stedet for ligge igjen i angrep. Det fordi han har bra defensive stats, han kan gjøre en god jobb defensivt. Og ja, jeg liker å ha en som jobber litt der oppe da, han rett og slett pitbullen på laget. Dembélé og Fernandinho så sier det samme de også, det på defaults, de gjør det de vil. Men en ting på defensiv posisjon. De tar og dekker midten, begge to, fordi ute til kantene der kan de drive med hva de vil. Jeg skal ha forsvaret som rydder opp der. Videre så det en ulik innstilling på de to, og det offensiv støtte. Fordi Dembélé kan bli litt forover, han kan leke seg litt forover, mens jeg vil at Fernandinho skal ligge bakover. Dere burde ha en av de på midten, noe som for så vidt burde være allroundere begge to. Begge de her to allroundere, men Fernandinho en mer defensiv spiller enn han offensiv, hvis dere skjønner hva jeg mener. Dembélé kan heller gjøre den jobben offensivt, han stor og sterk og kan gjøre en god jobb med skuddfoten sin også. Mens Fernandinho har typ 83 forsvar, så han ligger tilbake igjen og bare slapper av der, kan sweepe litt av linjen hans. Når det kommer til sånn,
så det egentlig helt default. Det ingenting jeg har gjort annerledes på de greiene her. Samme sala, de to bare gjør sånn som det behagelig. Noen ganger så styrter de inn for å komme på returer, andre ganger så blir de liggas ute for å kanskje gå for en volley eller noe hvis ballen blir klarert. Men stort sett så har de samme rollene, de bare jobber på sine og prøver å slå inn på innlegg eller kutte innover for å gå for finesseskudd. Det rollene til sala og sånn. Utover det så har jeg samme greie på mistopperne mine. De blir sånn som de blir. Ikke kødd noe med det. Jeg føler at det bare å skite seg selv i leggen. Men bekkene derimot samme som i fjor. Hold igjen i angrep. Begge to holder igjen. Og det egentlig for det bedre. Hvis ikke så etterlater du deg store rom. Utover det så har jeg type løp. Den ny i år. Jeg har gitt de på overlap. Du kan gå inn og gjøre om til invertert, noe som åpenbart motsatt av overlap, men jeg føler at overlap det beste. Det måten de kommer ut på utsida og kan crosse inn, og ja, jeg trives med det rett og slett. Så ja, der har dere mine custom tactics i in-game-formasjonen, og nå kan vi rett og slett gå videre til den andre formasjonen min, noe som ultra-offensiv. Her det mye annerledes. Jeg kjører konstant press. Det rett og slett for å presse ballfører på motstanderlaget konstant. Se for dere at jeg ligger under i det 85. minutt, trenger en scoring for å få det uavgjort, og så kan jeg heller legge meg på offensiv igjen. Noe som balansert, husk det. Og da jeg plutselig back in the game. Det her en veldig krisetaktikk for min del, og kjører den kun ved emergencies. Ja, hvis ikke så kjører jeg de andre. De gjør jobben ellers. Her konstant press. Vi har 5 tacks med bredde og 7 i dybde. Det vil si at jeg står veldig høyt. Du kan justere den enda høyere oppå. Men se, da ligger liksom spissparret til min motstander bak min forsvarslinje. Noe som vil si at de offside, men mest sannsynligvis så de gode nok til å forstå at det burde de ikke. Jeg anbefaler 7. Offensivt så det rask oppbygging. Vi skal rett opp på kontra. Du kan også kjøre langpassninger, men da må du gjerne ha en targetmann, slik som Lukaku, en Kane, en Lewandowski, de type spillerne. Selv om at jeg har typ to spisser som kan fungere som targetmann nå, de store og sterke, men ikke akkurat de type targetmann som du vil ha. Så jeg kjører rask oppbygging. Vi har 5 tacks med bredde nok en gang. Den står hele veien. Jeg liker å ha det halvveis smalt, halvveis breit. Spiller i boksen peisa på. Her har vi 7, om ikke 6. Ja, dybde må ned på 7 igjen. Og så har vi hjørnespark og frispark. Alle mann inn i boks. Det bare peise på og prøve å få tak i den siste scoringen. Som nevnt, hvis jeg får scoringen, så går jeg tilbake igjen til 4-2. Hvis jeg slipper inn, så kapp og tapt. Da det så lett. Det all in or nothing. Vi kan gå videre til defensiv. Det ikke så mye annerledes her kontra min vanlige. Her rett og slett bare å få liksom ny innstilling forsvarsmessig. Fall tilbake igjen. Da ligger troppen min dypere. Angrepsrekka går bakover, og spesielt Suarez begynner å jobbe som en hingst. Dybden, åpenbart mye lavere. Bredde holder seg det samme, men spiller i boksen. Hjørnspark og frispark reduseres med én, bare sånn at jeg har litt flere folk bak i forsvaret. Og så har vi ultradefensiv. Det komplett motsatt av 85. minutt og skåringssituasjonen. Da det snudd helt opp på hodet. Jeg leder, blir presset bakover. Han trenger én skåring for å komme seg inn i matchen igjen. Jeg legger meg bakpå, har 5 bak i forsvar, og har én foran de. Som dere ser her, skal vi se, hvis vi gjør sånn, 5-4-1, det vil si at det én dyptliggende, og rett og slett, forsvaret tilbake, da, for å si det sånn. Jeg har én mann foran forsvarsrekka mi, så det blir egentlig en 4-1-4-1, vil jeg si, der Fernandinho ligger og sweeper. De andre fremdeles på stayback. Instruksen litt annerledes der, jeg kan gå fort gjennom de etterpå. Bredde samme, det på begge to. Vi har dybde. Alle tilbake igjen. Kan egentlig gå på én nå, hvis du såpass kynisk, men jeg liker å ha to, bare så for å ha litt sikkerhet der. Vi har langpassning på den her, for da det bare å lempe opp. Aubameyang helt alene på topp, så da det egentlig bare en lang ball å prøve å treffe den, rett og slett. Så du vet jo aldri, det kan bli en scoring på han nå, tross det faktum at motstander jager. Instruksene såpass at Aubameyang holder seg sentralt og kommer der bak, ligger igjen i angrep. Her det rett og slett holde igjen i angrep på alle sammen på midtbanerekka. Kommer tilbake inn i forsvaret på vingene også. Fernandinho ligger der og sweeper. Og han holder igjen i angrep. Og ja, det egentlig så simpelt. Det ikke noe blandet angrep på bekkene mine. Nå det sånn at de holder igjen, og
Ja, de kjører ikke noe, de kjører ikke noe overlaps da. Så det rett og slett mine taktikker, og anbefaler det veldig til å gjøre enten defensiv eller offensiv til balanserte formasjoner deres, så slipper det alltid stresset med å bytte ingame og sånt. Det bare ett tastetrykk, og så du I gang. Så ja, jeg håper dere likte den lange forklaringen der på mine custom tactics, men der har dere det, og det kommer hovedsakelig til å bære preg over min spillestil gjennom hele FIFA 19. Så slapp av, jeg skal ikke gå gjennom custom tactics hver episode. Det sjekker. For å visualisere den siste formasjonen, da, noe som den ultra-defensive, så det slik at den ser sånn ut. Det dyptligans vaktmester, som man kan kalle det på godt norsk, Fernandinho. Han skal sweepe, takle, få gult kort om nødvendig, herje med motstand. Han bare gir et skikkelig mørbank så lenge trepoengeren går I boks, eller den ene seieren du får I for Champions da. Så han vaktmesteren. Resten soldater på midtbanelinja. De jobber bakover, og så har vi targetmannen Aubameyang på topp, som kan få en lang ball og en eventuell spiker I kista om den lange ballen treffer da. Jeg kan også si kort om mine supersubs. Disse tre untradables, og må si at de fungerer veldig greit. Fordi Alexandro kan fungere som en forsvarsspiller, får rødt kort, så kan han komme inn på å være enten midtstopper eller bek. Han kan samtidig være en kantspiller sent I kampen. Ikke den mest kliniske foran mål med 66 skudd, men han har liksom gjennomført stats. Kan også være en sentral midtbanespiller sent I kampen. Nok en gang, ikke de beste skudda, så burde kanskje ta Fernandinho-rollen med å være litt vaktmester, rydde opp på linjen hans. Men ja, generelt sett en veldig god spiller, som jeg kunne brukt I mainlaget mitt, men som jeg ikke får plass til her, grunnet kjemi, rett og slett. Lucas, benka, kan komme inn som en impact sub. Har tidligere brukt Douglas Costa, I og med at jeg også har han I en tradable, men vil rett og slett gi Lucas den plassen, fordi han spesialkort, og jeg nekter å gi den helt opp, så det kan hende at han fungerer bedre som en super sub. Hvem vet? Salah tar I hvert fall rollen hans I første weekend league, og så tar vi det derfra. Funker da som en direkte sub for kantspillerne, enten om det Son eller Salah, fordi de løper såpass mye. Og så har vi Goretzka, guden Goretzka. 84 tempo, 82 dribling, 78 forsvar, 75 skudd, 81 passning, 77 fysikk. En så gjennomført og polert spiller som kan funke I veldig mange posisjoner. 84 tempo så strøkent, og han sannsynligvis en midtbanespiller som jeg vil få inn I mitt lag på en eller annen måte I en senere anledning. Per nå får jeg ikke inn på grunn av at jeg har andre alternativer og kjemigrunner her også. Men han kan komme inn og enten ta rollen til Fernandinho eller Dembélé. Helst Dembélé, I og med at han har ganske mye tempo og ikke like mye forsvar som Fernandinho. Men som dere ser så liksom Alexandro og Goretzka erstattere for Fernandinho og Dembélé. Det finnes billigere alternativer, helt åpenbart. Hvis du kjører P-lag, kanskje en Seri som erstatter for Dembélé og en en Didi fra Leicester som erstatter for Fernandinho for eksempel. Det to veldig gode alternativer. Nå, mine damer og herrer, har jeg skravlet mye. Men jeg ikke ferdig enda, fordi vi skal hoppe inn I en highlight-sesjon av mine scoringer, mens jeg sier litt tips og triks om FIFA. Jeg har sagt veldig mye om teamet mitt og hvordan jeg kommer til å spille I første weekend-league nå. Jeg går for en målsetting på I hvert fall Gold 1, noe jeg var I fjor. Jeg var en Gold 1-spiller, kommer aldri helt opp til Elite, men ja, Gold 1 ambisjonen. Vet at FIFA vanskeligere I år, og jeg tror at jeg ikke den eneste som sliter, noe som vil si at nivået sjanglete, og tror at jeg kan gjøre en god figur. Elite tror jeg blir vanskelig å gå for I starten, men det målsettingen uansett. Jeg kommer til å gå inn I highlights, og snakke litt mer om FIFA in general, og mer presist FIFA 19. Og der starter klokka, fordi jeg har nemlig 6 minutter scoringer I bakgrunnen nå. Drøyt 6 minutter, vel å merke. Jeg kommer til å snakke med dere imens de scoringene går I bakgrunnen her nå, om gameplayet, hva jeg anbefaler å gjøre, ta inn I repertoaret deres. Jeg har tross alt en record på 50-10-30 nå. Vet, det ikke det beste, men jeg kjenner folk som har vært gode på FIFA, som har en negativ rekord nå. Noe som jeg ser på som en stor sannsynlighet at mange av dere også har. Jeg vil gjerne hjelpe dere til å få en bedre rekord. Og det her matches kun played I 3 footdrafts, og resten Division Rivals. Ikke noen squad battles eller noe sånt offline piss. Så ja, der har dere den leksjonen. Jeg kommer først til å snakke litt om det jeg abuser på FIFA 19, og så det jeg sliter med. Fordi det åpenbart mye av begge deler som jeg vil ta opp med dere. Jeg har et notisark her foran meg. Så kommer dere å se litt på skjermen, og så komme tilbake til dere og være litt mer personlig. Det viktig det. Det jeg abuser først og fremst new post-callere.
tror det kommer til å bli nerfa. Men hvis du bare legger inn en 2-bar power innlegg fra cornerposisjon inn mot fremste stolpe, så har du ofte en spiller som er egnet for å være der da. Enten så er det midtstopperen din, eller så er det spissen din som regel. Så sleng den inn der. Gå enten for et brassespark eller en heading bare. Hvis du skal gå for brassesparket, hold inne L2, den her altså, og trykk på runding. Litt avhengig av kraften, så går den enten inn eller ut. Samme med headinga. Og ja, det er rett og slett noe jeg anbefaler å abuse mens det enda er i gamet. Folk kommer til å gjøre det mot deg, og hvorfor ikke gjøre det tilbake igjen? Så det her er moralen. Slokk flamme med flamme, rett og slett. Kontringer er jeg veldig opptatt av, og det har alltid vært spillestilen min, sett ut ifra skills og lignende. Kontringer, kjør på med kontringsspill, framfor å være possession etter min mening. Innlegg, det er noe du kan vinne mye på i årets FIFA. Som du ser i bakgrunnen, så skårer jeg masse overhead kicks og akrobatiske scoringer. Simpelthen for jeg går litt mer for legga. Det er OP i år, og anbefaler dere også å ta det inn i repertoaret deres. Flick-ups, hvis du bare flikker opp ballen med liksom en simpel sånn, så kan du legge til rette, enten til høyre eller venstre, litt avhengig av skuddbeinet på spissen din, og rett og slett bare klinke til. Det er en måte å syke keeperen ut litt, og de reagerer veldig rart i det. Så jeg anbefaler dere det. Supersubs, det må dere ha. Folk har litt lavere kondisjon i hvert blir litt fortere slitne, og supersubs kan komme inn og gjøre en svær forskjell, sånn som åpenbart navnet tilsier. Det var det i fjor også, men i år ser jeg på det som enda viktigere. Gjerne ha en spiss der, jeg har ikke en spiss, men føler at jeg kan putte opp Salah eller Son opp som spisser også. Så det er min logiske forklaring til det, men gjerne ha spisser der, og en backup midstopper hvis du skulle eventuelt gå på en smell og få et rødt kort. Allround midtballspiller er viktig, gjerne mye kondisjon, og 70 pluss på alle statsnesen. Som nevnt da, gjerne en som har litt mer holding, en som har litt mer attacking. Dembélé-Fernandinho-kombo er helt nydelig, og jeg anbefaler virkelig å prøve å finne en sånn kombo, da, litt avhengig av hvordan liga og lagene kjører. Den siste jeg skal ta opp er tunge vridninger, som jeg nevnte på starten. Eller en trekant, eller en hard firkant, bare over på motsatt side, og gønne på mot krittlinja. Legg den inn, eller enten ta et cutback tilbake igjen til midstopper, det vil si enten X eller firkant, avhengig om du legger den høyt eller lavt. Så ja, det var mine abusements. Kommer sikkert til å bli noen patch. Jeg har sett at det har kommet en patch nå, men jeg har ikke sjekket ut patch notes, så det kommer mest sannsynligvis til å bli endringer på gameplayet. Det er en dritting som er slik at hvis du skal klinke fra god avstand, så breiser spilleren ballen før, og det er noe de har fjernet nå. Takk for det, EA. Dere hørte på oss. Elsker det. Det er på tide også. Men jeg synes det er litt trist at ikke alle fikk oppleve den satanismen alle oss andre fikk lov til å oppleve så tidlig på FIFA. Uansett der borte, nå kan vi ta opp ting jeg sliter med, og det er dragbacks. Dragbacks får meg helt ut av gamet. Du holder rett og slett inne R1 og drar spaken tilbake igjen og ut retningen du skal. Bruker spillere dette mot meg, så er jeg helt kjørt. Jeg er helt naken mot å forsvare det, og ja, det er rett og slett vanskelig. Så er du god på dette, bruk det. Jeg føler at det er veldig effektivt på årets FIFA. Valg av spisser, det slet jeg lenge med. Jeg har prøvd en Gabriel Jesus, som er et bra alternativ for Aubameyang. Du trenger noen med pace, og noen med litt mer styrke. Så på den måten er det en veldig utfyllende duo. Lukaku er et prakteksempel på en mellomting. Han er både sterk, og han er ganske hurtig. Finner du en som er veldig sterk, semi-hurtig, en som er veldig hurtig og semi-sterk, så har du finnet en god løsning, og jeg føler at Aubameyang Suarez er en ganske god løsning på akkurat det der. Possession-spillere, de sliter jeg mot. De gjør meg frustrert, og hvis jeg får første scoring mot dem, som jeg skal ta opp i to vanskelige kamper etterpå, så kan den at jeg kan ro i landseieren. Men det er ikke lett, altså. Det er slett ikke lett. Og possession-spillere, det er min strake motsetning, og de som gjør det best mot meg. De jeg gjør det best mot er samme type spillere som meg. De som er aggressive og er på kontra hele tiden. Sist men ikke minst, så er det forsvaring mot smale formasjoner. Altså possession-formasjoner, basically. Det er de som ikke har kanter. 4-1-2-1-2 smal, det er verstingen i bransjen. 4-3-1-2 er også fæl, men dere skjønner greia. Jeg sliter mot smale formasjoner. Vet ikke om dere gjør det, men det er i hvert fall de tingene som jeg både sliter og abuser på å spille. Og ja, det var mine highlights på FIFA 19 så langt. Nå skal jeg gå inn i en interessant liten spalte i den videoen her. Vi er sikkert nærmere halvtime-merket allerede. Noe som jeg både beklager og sier vær så god for, for det er sikkert mange av dere som liker det, og mange av dere som misliker det, litt etter, ja, hvordan typisk FIFA-spiller du er, casual eller om du er seriøs. Nå skal jeg i hvert fall gå inn i to matcher som jeg innså med en gang, her må jeg være tryhard for å vinne,
Og noe jeg gikk skikkelig inn for å faktisk gjøre også. Vi går inn i første, og det her en match der jeg ble drept gjennom hele første omgang. Her det rett og slett slik at jeg går inn i en match mot et helt ok lag. Jeg forventet ikke å bli kjørt såpass hardt som han gjorde, men han gønna på og hadde så mange sjanser mot meg. Heldigvis hadde jeg en DG'a som holdt meg matchen i første omgangen, og jeg gikk til pause med 0-0. Merket at de to overallene som jeg hadde på midten, de ble sklidt rett igjennom. Så her tok jeg en liten Fergie og gjorde et kjempebytte, og det var rett og slett å bytte inn på Talisca, som jeg ikke bruker som supersub lenger, samt en liten Goretzka. En utfyllende duo som veldig mye mer offensiv enn den jeg allerede har. Og det funket som bare det. Jeg tok en risk, og jeg veldig riskspiller på det spillet her, enten all out eller go home. Og greia var at jeg fikk to kjappe scoringer i løpet av de første 30 i neste omgangen. Og etter det så lot jeg meg faller bakpå, 5-4-1-formasjonen med Fernandinho som dypliggende, som nå ble Goretzka. Han ble dypliggende her og vaktmester. Og det som var helt rått var at jeg tok det valget helt bevisst. Jeg merket at jeg ble kjørt gjennom midten. De gjorde ikke noe der, og derfor bare satte jeg en på de to spillerne. De gjorde jobben, og det endte med at min motstander måtte jage da. Noe som jeg egentlig misliker litt, for da må jeg forsvare meg, og det ikke min sterke side. Det det absolutt ikke. Det skal jeg ikke skryte på meg at jeg god på heller. Legger meg på en ultradefensiv fra med det 70. og forsvarer meg så bare det. Hadde statistikken. Men som dere ser utifra content i bakgrunnen her nå, så vinner jeg. Og jeg vil si at det en av mine sterkeste seire på FIFA 19 så langt. Fordi jeg så hva som var problemet. Jeg ble skridt gjennom på midten, bytta ut midten, gikk all out offensivt, selv om at jeg var på balansert i attacking options, men vant matchen på grunn av at jeg tok en liten game-changing offensivt. Her statsa til pause, og her statsa til fulltid. Som dere ser så det en match som jeg sleit i uansett, men innså at fikk jeg en scoring, fikk jeg i hvert fall den første, så slapp jeg å jage, så kunne jeg få en annen igjen, og med det kunne jeg legge meg bakpå. Og det var akkurat det jeg gjorde, en god match, og med det så var jeg klar for andre matchen, noe som matchen rett etterpå, og den ble minst like tøff. Og han her hadde et veldig solid lag. Salah, han hadde Mbappe, noen UCL-kart som var veldig bra, Varane i forsvaret, et helt psyko-lag. Og jeg innså at han her var en god spiller. Skulle jeg vinne den matchen her, så måtte jeg score en tidlig og legge meg bakpå. Det var akkurat det jeg gjorde, og ish litt det samme som forrige match, men her slipper jeg inn et banna drittmål. Jeg gir bort den, jeg gir målet til den, og da må jeg gå på balansert igjen. Jeg hadde gått på defensiv, ikke ultradefensiv. Her brukte jeg defensiv, så jeg var fremdeles til 4-4-2, men lå litt lenger bakover i banen, fra og med første omgang liksom. Prøvde å gå på kontringer, og til slutt så fikk jeg en klasseskåring fra Aubameyang. Etter det her foretok jeg null bytter, men jeg gikk ultradefensivt. Hadde da Fernandinho denne gangen som vaktmesteren, ikke Goretzka, for det tok ikke noe bytter, og bare forsvarte meg fra med det 17. minutt, og det endte med 2-1. Her det en mistake jeg gjør, som fører til at han skårer. Jeg må omskolere, gå offensivt igjen, eller mer offensivt, ikke defensivt, og det lønte seg. Her har du statsa for de to matchene nå, pause og fulltid. Som dere ser så dro jeg land begge seierne, og dere kan tro hva dere vil om gameplayet. Jeg kunne vist dere hele matchen, men det blir ekstremt kjedelig. Så jeg viser dere hele statsa her, og så kan jeg si til dere at jeg ble dominert i begge kampene. Den første mer en spiller som jeg er lik, en kontringsspiller som rett og slett veldig aggressiv i presset. Nummer to, mer possession-spiller, men uansett så var det to matcher som jeg lærte veldig mye av, og det var rett og slett, gjør bytter om det nødvendig, se av motstanderen tidlig, legg deg enten frem på eller bakpå hva som skjer, og ikke gi bort mål til motstanderen, for det holdt nesten på å kaste bort seieren. For å konkludere denne videoen her, det greit å bare sjekke ut FUT Champions og hva det har å by på. Vi har Champions-kanalen som viser dere matcher for de som kommer topp 100 og lignende hans. Jeg er kvalifisert, det jo helt supert, men ledertavlen der vi skal sjekke ut. Fordi som dere ser så det rangering 1-100, noe som helt ute av reach. Det ikke ambisjonene våre. Ambisjonen vår de tre her, elite. 23 seire av 30, det mulig. I fjor var det 29 av 40, så det ikke samme ratio. Men 23 seire, vi har råd til 7 tap. Det ikke mange, altså, det ikke det. Hvis vi har gull 1, så det 20, og det 3 kampers margin. Det kommer til å være frustrerende å glippe på ranken over. Og det kan kanskje bli the end of me, fordi jeg blir fort pissed når det kommer til sånne ting. Men her må jeg være tålmodig, det en patience game.
Og som dere ser så får man fantastiske belønninger. Elite 3 en direkte kvalifisering til neste Weekend League. Det de andre også, noe som helt supert, som dere ser. 2000 Champions kvalifiseringspoeng. Nå måtte vi grinde for å få de. Jeg har nesten kvalifisert meg to ganger, så det helt greit. Men uansett så ser dere at dere trenger kun sølv 1 for å kvalifisere dere for en ny runde. Elite 3 har tre spesialvalg spesialgjenstander. Jeg tror det informkort. Vi har jumbo-pakke med kjennende spillere og en premium Team of the Week-pakke. Noe som vil si en 100k-pakke og en premium Team of the Week-pakke samt 70 000 mynter. Det ikke bare pengene jeg bryr meg om her. Slash coins, slash pakker. Det også statusen, privilegiet å si hei, jeg finner seg elite. Og ikke bare minst selvfølelsen av å si endelig klarte jeg å hamle opp med de store gutta og ende i elite ranking. Så det var dagens video, folkens. Antageligvis den lengste videoen jeg kommer til å ha på FIFA 19 noensinne. Den ble lang og informativ, men det her var all about the learning, all about forklaring. And ja, fremtidige messige episoder så skal vi ha pakker og så skal vi ha mer underholdning. Det her var rett og slett en kjempe instruks- og innføringsvideo. En opplysningsvideo, en video der jeg avklær mine egne feil, mine egne forbedringspotensialer, mine egne hemmeligheter og forteller det til dere for at dere skal prestere bedre og for at jeg kan få input fra dere. Fordi avslutningsvis vil jeg bare si, hva deres ambisjon i for champion? Det å komme over topp 100? Er det å få elite? Er det å få gull? Er det å få sølv? Det helt opp til dere. Men jeg vet at det mye lettere å kvalifisere seg nå. Nå kan du grinde deg til det. Du krever ikke et ferdighetsbasert en ferdighetsbasert innsats for å kvalifisere seg, rett og slett. Og det jo bra for oss som vil få høyere rangering, i og med at det kan komme mer noobs lekkans til her og der. Men fremdeles så det koselig, for da potensialet for at flere kan bli med på for champions. Så ja, gjerne fortell meg hva deres ambisjon og hva dere har som tips til meg og til alle andre i kommentarfeltet. Fordi her skal vi lære, og her skal vi dra med oss ting inn i vårt gameplay som kan gjøre oss til en bedre FIFA-spiller. Og det synes jeg fett. Så yes, vi kommer tilbake igjen med en ny episode av den serien her som dere skal bestemme navn på til neste uke, mest sannsynlig, når vi får rewards, som jeg antar torsdag. Så mulig at det kommer en ny episode på fredag neste uke. Kommer ikke til å være garanti for at de kommer hver torsdag, slash fredag, slash lørdag, hvis du skjønner hva jeg mener. De kommer når jeg har gjort vesentlige forskjeller til laget mitt, om jeg finner en svær hemmelighet som jeg må fortelle til dere, eller om jeg har fått noen god pakke, for eksempel. Det her all about the learning. Vi skal treffe elite, og until that time, så håper jeg at dere har en fantastisk weekend league. Jeg ønsker dere lykke til, og ja, utenom det, så har jeg vært Randulle. Du har vært en sann legende, og så snakkes vi i en annen video en helt annen gang. Hvis du har holdt ut hele videoen, så du enorm. Tudelu.